Nå skal vi åke hjem og sove. Ja, men nå vil jeg ha mat, for jeg er dritsulten. Hei. Hei. Da... Her vlogger vi! Skal vi gå på McDonald's? Ok, nå holder du kjeft, Stina. Vi fikk beskjed om at han kom ut med en time til. Fordi Rikard er ikke møtt enda. Og ja. Så tenkte vi... Nå har vi gått på McDonald's på do. Fordi Rikard må på do. Ja, og kjøper mat. Oi, jeg zoomer jo. Så dette kommer på vloggen til Rikke. Hallo. Kristiane. Ja, hva fint å være med deg. Ja, det var Kristiane. Har du YouTube-bruker? Nei, det er ikke meg. Det er jeg som heter Rikke Hansen. Åja, shout out til meg. Kan jeg hjelpe neste? Nei. Oi, jeg handler med Rikke sine penger. Ok, så ja, nå er vi på McDonald's, så spiser litt. Så går vi ned til hotellet snart, og møter Isak. Kan jeg også få et bed? Jeg ser jævlig smart ut. Jeg kan fylle meg coke i mat, da. Isak! Isak! Oi, er det flere som møter på Isak? Ja! Det er på film. Det er gøy. Ikke ta det filmet. Sånn, det. Der har vi det. Det er spiret. Hei, vi finner ikke i, eller Isak inn på hotellet. Jeg får det igjen. Når du hører, så skal du se en intervju. Så nå venter vi bare på at vi skal ta toge hjem. Yay. Freddy, I miss you, baby. Ha det bra. Nå er Rikke på do, og... Oi, hvis vi ikke er bare fryktelig. Gud! Skal du ikke skylde meg? Det var ikke mer det. De siste dager, og jeg skal videre på mange. Vi har kostet ikke veldig mye på... Vi har kostet ikke veldig mye på vinterlig i dag. Og... Ja. Hello there, med deg, Tula.